For de fleste nordmenn så er han karen her totalt ukjent. Men 22-åringen som kaller seg Kygo er en av de mest populære artisterne på nettet for tida. Med mer enn 80 millioner visninger slåss plateselskapet nå om å skrive kontrakt med studenten. Jeg vil bare komme inn her. Se her. Dette er alt jeg har. På gutterommet til Kyrre. Her skapes låter folk fra hele verden har oppdaget. Det her er laget alt. Alt det foreløpig er lagt ut på nettet. Utstyr til under 20 000 kroner har gitt utrolige 85 millioner avspillinger. Av norske er kun A-ha og Ylvis større på nett. Det begynte med at jeg spilte piano fra jeg var 6 år gammel. Men det elektroniske musikken begynte jeg ikke med før for 3,5 år siden. Skal vi se, hva finner jeg, hva kalte den da? Han kaller seg Kygo og remixer andre artisters låter. Han komponerer sin alternative versjon. Den melodien var veldig fin, så jeg tok utgangspunkt i den melodien som allerede er i gitarspillet. Så putte jeg på. Skal vi se. Så jeg måtte bare gjøre mer ut av den melodien som allerede var der. Remixen hans I See Fire av Ed Sheeran er hans største hit. Den nærmer seg 33 millioner klikk. Det er jo veldig kult at jeg bor ved en så anerkjent komponist. Han er veldig internasjonalt kjent. Men det er jo ikke akkurat samme musikken som jeg lager. Og Avicii er jo en av de som inspirerte meg til å begynne å lage elektronisk musikk. Så jeg vil jo si at kanskje han er det største forbildet da. 22-åringen har kun stått på scenen noen få ganger. Men til sommeren skal han som sitt store forbilde Avicii spille i store byer over hele verden. Plateselskapene står i kø for å signere økonomistudenten. Men kanskje det største øyeblikket er spesialbestillingen fra gruppen Coldplay. Kygo har laget remix av den nye singelen Midnight. Helt vilt at de har hørt noe om meg. Det synes jeg er litt merkelig. Siden dette her nå er veldig hemmelig, så kanskje du spiller den til Norge, men du kan spille den til oss. Ja da, det kan jeg. Okay. Så da må vi bare stoppe kameraet nå, og så skal vi få lov å være de første som får høre denne. Ja. For å lære. Nei, dårlig gjort. Den får vi ikke se, men vi skal få se noe helt annet.